ikke det. To kjappe svenske. Jamina Roberts på den siste. Ja, her ser vi da fintene til, til Roberts også. Han er veldig god på det. Altså, det er treffpunktet på skuddet også, glimrende da. Ja, altså, vi gjør bytte, vi greier ikke å... Nei, åpne den! Herregud! Den andre også. Kan ikke de hette noe sånn der konsulenthjelp? Er det lyd på? Fyll opp godteposen. Spar. Alltid tilbud på noe. Nei. Ikke lov å grise på bordet. Det er en forutsetning, så. Nei. Og derfor blir det matt. Hallo. Hei. Her oppe. Hallo. Vi heter på grøtten. Fint på ditt fjes, Anne-Kat. Anne-Kat. Sånn, ja. Vi må trene litt med katten og ikke stå og sånn.